Hei og velkommen til Bikelife Norge, dere. Jeg er i vakre Spania, altså jeg har landet i Malaga og så kjørt langt opp i fjellene for å teste. I dag har jeg testet den sykkelen her, altså en Rally Pro Triumph Tiger 900. Jeg er litt grann rusten og litt grann hes i dag, men det er på grunn av at jeg har ligget i over to uker med feber og dritt. Så jeg skal ikke prøve å si at jeg husker alt som jeg skulle ha sagt om den sykkelen her en gang. Men jeg kan ta det viktigste, og det er hva er det som er annerledes fra i fjor. For jeg testet den sykkelen her i fjor, og jeg synes det her var en fantastisk sykkel allerede i fjor. Det var litt grann sånn småting som jeg savnet. Noe av det gikk faktisk på hestekrefter. Det har de gjort noe med i Triumph nå. Nå er det 13% opp. 3 Nm mer, men det som er kanskje enda viktigere er at du har kreftene mye lenger ned, altså de starter mye tidligere, så du har, jeg er litt vant til opp-ned-giring nå, så jeg bonggiret et par ganger, jeg kjørte den i tredje gir i stedet for første gir og sånn, og likevel så klarte jeg å dra meg opp rundt svingene, og det er en stor forskjell. Jeg vet at det er nye dempere, det er høyere klaring på dem enn det det var. Det som også er nytt er at du har bremselys bak som flasher, og du får med deg blinklysa også når du bråbremser. Innmari fin feature for dem, eller for oss som er på tohjul, for vi synes ikke like godt i trafikken. Jeg synes kanskje han er enda mer raffinert i år. Jeg synes han er smoothere. Motoren er nok ikke like smooth som det han var i fjor, men de har justert litt grann. De har for eksempel gummiforinger på styrekrona og litt av hvert sånt, som gjør at det blir en ganske smooth ride allikevel. Det som er litt kult er at den kommer med varmeholker og varmesete. Og i dag tidlig så var det litt grann nippy, så da tok vi oss og bare skrudd på dem, så var det helt perfekt. Jeg synes faktisk Triumph har truffet innertier på den sykkelen her. Jeg synes det er en fantastisk sykkel som kommer til å være en sterk utfordrer mot KTM og BMW og alle de andre merkene som er i den mellomtung adventure-segmentet. Absolutt en sykkel som jeg synes at folk skulle teste. Den er utrolig nydelig å kjøre. Alt fra meg her i vakre Spania. Nå skal jeg stikke og få meg en øl. Det fortjener jeg. Jeg er fortsatt på penicillin og er dritdårlig, men det her har vært en fantastisk dag uansett. Ciao!